Takk, president. Jeg opplever jo at det er stor enighet om at vi både har et stort ansvar og en stor utfordring. Og det er ingenting som kan gjøres over natta. Hvorfor støtter da ikke regjeringspartiene forslaget fra Høyre og Venstre om å se på hva som kan gjøres med barnehagen, når Sametinget selv uttrykker at det er en utfordring med barnehagene? For vi vet jo det at hvis ikke barna i barnehagen får et samisk språklig tilbud over hele landet, så vil vi slite med å få det gjennom skolene, og vi vil slite med rekruttering til høyere utdanning, og vi vil da slite med personell både i det offentlige og det private. Så alt starter jo i barnehagen. President, det å utvikle kvaliteten på våre samiske barnehager, det å jobbe med rekruttering, det å se på hvordan vi organiserer tilbudet, det er i kjernen av den dialogen vi har med Sametinget allerede. Derfor så er det ikke naturlig å støtte et forslag som egentlig beskriver den jobben undertegnede allerede er i gang med, og derfor så får ikke forslaget flertall. Jeg er helt enig innholdsmessig i forslaget, og mener at vi har et stort ansvar for å jobbe sammen på dette temaet. Så er det, president, et dilemma for oss alle, og jeg tror det var representanten fra Venstre som sa det så fint i sitt innlegg, at vi skal være både utålmodig og veldig tålmodig på samme tid, fordi vi skal gjøre et stort arbeid som skal involvere forhåpentligvis veldig mange mennesker, og som skal stå seg over tid, hvor det er snakk om å snu en negativ spiral og sørge for at vi både rekrutterer flere til å bruke de samiske språkene, men også beholder de vi har. Så derfor så er jeg helt sikker på at vi kommer til å diskutere kvalitet i barnehagen og så videre, for jeg er enig med representanten. Alt begynner i barnehagen. Jenes. Takk, president. Det var et godt svar fra statsråden, og jeg gleder meg å høre at det allerede jobbes med. Så jeg ser frem til at vi får høre om det arbeidet i komiteen og i Stortinget. Så har jeg et annet spørsmål, og det gjelder profilskoler. For eksempel Knut Hamsun videregående skole på Hamarøy. Ser statsråden for seg at en kan bidra til flere profilskoler av den typen, altså på videregående nivå, sånn at man kan samle kompetansemiljøer og gjøre det tilgjengelig for elever over hele landet? For noe av utfordringen, tenker jeg, i vårt samfunn er jo at det er veldig få samiske miljøer, og vi har en mulighet med å tilgjengeliggjøre de miljøene for elever i videregående skole eller på andre nivåer gjennom digitale hjelpemidler. Så ser statsråden for seg at regjeringen vil bidra til eller gå i dialog med fylkeskommunene for å etablere flere typer profilskoler? Statsråden. President, jeg tror ikke det å etablere profilskoler nødvendigvis er den eneste veien til målet når vi diskuterer hvordan vi kan få elevene våre til å bruke samisk også gjennom hele skoleløpet. Jeg vet at i Troms og Finnmark gjøres det utrolig mye spennende, blant annet på realfag, hvor de oversetter en del samiske læremidler til samisk og rett og slett bruker de dyktige pedagogene de har med samisk bakgrunn aktivt inn i skolen, og det gjøres mye bra ulike steder i landet på dette. Jeg tror at det å holde engasjementet gjennom de tre årene på videregående er nøkkelen og kjernen i det vi må klare å lykkes med. Da tror jeg jo, som representanten Wold også var inne på, det at man jobber sammen med de ulike miljøene, at de samarbeider godt, at vi har god nettverk, at vi trekker på hverandre er viktig, men vi trenger å ha flere lærere som snakker samisk, som bruker samisk og som får rom i sine jobber til å bruke samisk også utover bare de fagene de har ansvaret for, rett og slett fordi det bidrar til mer bruk av samisk språk.